Låta ble til etter at jeg hadde vært og besøkt Frelsesarmeen sitt arbeid rundt omkring. Og var oppe på jobben i Oslo. Kom opp i andre etasje der, og jeg så ei dame som stod og malte. Et nydelig bilde. Kunstner. Og vi kom i prat, og vi hadde så mye til felles. Og så delte hun historien sin, som gjorde veldig sterkt inntrykk på meg. Så var det en tydelig linje som ringa inn i huet etter jeg hadde møtt henne. Det var hva gjør ei stjerne som deg på denne oversida av himmelen her? For du brenner like klart, du skinner igjennom snart, du ser vel sjøl hvor mørkt det er. Og jeg lurer sånn på hva gjør ei stjerne som deg her. Jeg tenker en julelåt, men det er jo sånn helårslåt på en måte, om det å reise noen opp. Og det å få lov å kanskje bli reist opp. Kanskje vi må bytte litt på. I dag er det min tur å reise deg opp, og kanskje i morgen trenger jeg at du reiser meg opp. Du ser vel selv hvor mørkt det er. Jeg lurer sånn på hva gjør en stjerne som deg. Den da overskyer meg.